I Norge så har vi forutsetninger for å produsere mye godt grovfôr. Avlinger og kvalitet har imidlertid stått stille de siste tiåra. Hele bransjen har derfor gått til sammen om prosjekt Grovfôr 2020, der målet er å bruke kunnskapen vi har for å øke grovfôropptaket med 20%. Det vil bety svært mye for lønnsomheten i fjøset og bedre omdømme til norsk matproduksjon. God agronomi er selve grunnlaget. Dyrk arter og sorter som passer hos deg. Bruk jordanalyser og analyser av grovfôret som grunnlag for en riktig gjødselplan. Vær raskt utpå med gjødsling, så plantene har tilgang til næring når de trenger det. Pass på å ha riktig stubbehøgde ved slått. Sørg for fornying av enga, og husk, unngå jordpakking. Høstetidspunktet er avgjørende for energikonsentrasjonen i fôret. Bruk fortørking og rakaing for å oppnå riktig tørrstoffprosent. Og husk, enselleringsmidler sikrer kvaliteten. For å ha kontroll og oversikt over grovfôravlinga di, så må du telle, vega og analysere. Det er svært vanskelig å tippe vekt på rundballer. Derfor så er det nyttig å vega en andel til rundballa. Det er også avgjørende å ha med energi- og mineralanalyser til grovfôret for å kunne lage en riktig og lønnsom fôrasjon til dyra. Transport av husdyrgjødsel og gras representerer store kostnader. Med god planlegging, smart drift og mange fôrenheter i hver rundbølle kan det spare store beløp. Det er svært lønnsomt å ta store avlinger av god kvalitet på jorder nær garn, enn å drive mer ekstensivt på et stort areal med jorder langt unna.